Da står jeg her ute på fantastiske Skagerrak Arena sammen med deg, Leon Hien. Ja. Du fikk din debut borte mot Hamkam og krona det hele med scoring etter ett minutt etter at du kom inn på. Hvordan var det? Det var otrolig roligt faktiskt. Og egentligen bara för att komma tillbaka så spela sin första kamp och göra debut. Och så jag mål efter en minut, det blir inte mycket bättre än så faktiskt. Nu kommer Odd. Solo vuser till vänster, drar sig lite in i banan, svinger den in. Där är det 1-0 och det är självfølgelig mannen som debuterade, Leon Hien. Det är strålande gjort av Solo Vusu. Vi satt och väntade på skuddet från Vusu som Knut Helge Hagen lovte oss før kampstart, men i stedet så køler han et glimrende innlegg. Der er det 2-2, og helt på bakre så kan Leon Hien bare flykte den ballen ned i hjørnet. Uttagbart for Lars Gjendal i det vi har passert 82 minutter. En glimrende scoring, og hvilket innhopp, det er jo nærmest coaching i verdensklasse. Du har hatt det litt sånn kjedelig med den skaden du fikk i Marbella. Vært ute en stund, men hvordan har du jobbet nå for å komme tilbake igjen? Det har vært mye med Anders fysioen da, i gymmet, og så bare jobbe hårdt hver dag, ta dag for dag, og så bare jobbe mot å komme nærmere og nærmere, og så til slutt så skal det funke. Skal kroppen funke, ja. Og det funket jo også til de grader nå mot Hamkam, men hva er målet videre nå? Det kommer en kamp allerede til søndag nå borte mot Haugesund. Hva tenker du om den? Ikke så mye egentlig, utan det er samme som hvilken kamp som helst. Vi åker dit for å forsøke å vinne, og hoppas på at vi kan komme hjem med 3 poeng derifra. Men er du helt skadefri nå, så du tåler 90 minutter, eller hvordan er formen nå? Jeg er helt skadefri, ja, men om jeg orker 90 minutter, det er vel en annen fråga. Jeg er ikke så sikker på om jeg orker 90 minutter enn, men det kommer så småningom, det er litt med belastning også, men så småningom så skal jeg klare av 90 minutter, og om treneren vil at jeg skal spille 90 minutter. Hvor tror du han plasserer deg på banen? Blir du spiss, eller hvor er du spiller nå på banen? Nei, jeg stopper. Jeg stopper fortsatt, men det kan vel bli som kampen mot Hamkam, at hvis vi trenger mål og litt mer kraft framåt, så funker det for meg om det er der han behøver meg for stunden. Hva er målet ditt videre nå, Leon? Nå fikk du heldigvis din debut som vi har allerede snakket om, men har du satt deg noen mål? Mitt mål egentlig er å bare klare av resten av sesongen skadefri og forsøke å holde meg i form og kunne være tilgjengelig så ofte som mulig. Og så er det vel bare at være tilgjengelig åtminstone, så at om treneren vil at jeg skal spille, så kan jeg spille. Jeg finnes alltid der som et alternativ. Nå krysser vi selvfølgelig fingrene for deg at du får spille litt mot Haugesund, og at laget kommer tilbake igjen med 3 poeng. Ja. Lykke til. Takk.